Siden hun albumdebuterte i fjor, har Aurora utviklet et spesielt forhold til fansen sin. Resten av livet har hun tenkt å bruke på oppdrag for dem. Dette er Under overflaten, en podcast fra Spellemann. Jeg er på en livslang reise. Jeg har bare akkurat begynt. Jeg er jo veldig avhengig av fantasiens gaver. Og fortsatt så pakker jeg mange av opplevelsene mine inn i en sånn fantasibekledning, der små ting har litt ekstra mening. Og hvis det er sånn kald vind, så jeg prater mye med Nordavinden, som jeg føler er en kvinne som reiser rundt i verden. Og hver gang det er kald vind, så er det Nordavinden som kommer på besøk. Og det synes jeg, og det gir meg sånn, det gir meg en veldig sånn ro av å tenke på magi, eller å tenke og legge til litt ekstra i ting jeg opplever. For sommerfuglen i magen, så minner det meg om å være barn. Åh, det er veldig fint. Jeg vil jo skape det så godt jeg kan i musikk. En ny verden. Det tar lang tid. Akkurat som å bygge en landsby. Og så har jeg veldig lyst til å skape, og enda mer på andre albumet, skape et nytt univers. Og jeg prater ganske mye om et univers på mitt neste album, der vi kan forme litt selv hvordan dette universet er bygd opp. Og jeg prater om hva som er krigerne våre, og hvem som er løvene våre, og hvem som er blomstene. Alle har på en måte sin fine plass, og det er veldig... og jeg føler de som hører på min musikk, og trenger min musikk aller mest, det er vel kanskje de jeg har begynt å skrive litt for. De jeg merker trenger at jeg finnes, eller føler i hvert fall at de gjør det. Og da har jeg lyst til å skape en sånn, ikke en flukt, for det ordet liker jeg ikke så godt, men kanskje en varm plass. Man kan være samtidig som man er i den ekte verden. Der det er greit å føle på ting, det er greit å være svak, det er greit å være ensom av og til. For ting snur veldig fort også. Altså, mange av låtene på første albumet, noen av de begynte jeg å skrive på da jeg var 9. Og da visste ikke jeg hva låtskriving var for noe. Det var sånn jeg kunne stå opp på morgenen og måtte på do. Og det er sånn jeg følte i alt veldig mange barn. Altså var man sulten rundt 12-tiden på skolen. Det gjaldt også de fleste i klassen. Og når jeg kom hjem, så likte jeg å skrive musikk. Og det tenkte jeg gjaldt de fleste også. Og det gjør jo det. Det er kjempemange som skriver musikk, og noen er heldige nok til å bli hørt. Men jeg tenkte ikke det var ikke noe ansvar som lå oppå den gleden. Jeg har fortsatt gleden, men det er også et ansvar som ligger litt oppå gleden. Jeg liker å tenke nesten som i et spill, at man er på et lite oppdrag. For man er jo på små oppdrag som mennesker i verden, og gjøre sin lille verden, og de menneskene det gjelder, å gjøre det til en så god verden som det kan bli. Altså nå har jo min verden begynt å berøre ganske mange folk samtidig. Og så vil jeg egentlig bare... Ja, nå føler jeg mer jeg er på et oppdrag for alle disse menneskene, og for meg selv. Å lage et eller annet som er litt fint på flere måter. Det er en del planlegging, på en måte. Og det tar kanskje flere plater. Og de henger alle sammen. De kommer til å henge seg sammen. Og langt frem i tid så har jeg et prosjekt der jeg kommer til å...
låter kommer til å bli gitt ut systematisk gjennom hele året, sammen med en historie, der du får vite, eller en slags bok. Og det sånn som jeg allerede har begynt å tenke på. Altså det tar kanskje en del planlegging, men så det veldig spontant også. For man merker jo bare egentlig hvis jeg på reis og merker at nå det veldig mye, det så masse folk, og så merker jeg at jeg kan bli litt kynisk i måten jeg tenker på folk på, akkurat der og da. At jeg tenker, det så masse folk det her. Hvorfor det så fullt av folk? Det vil være et sted der det ikke noen folk, ikke noen mennesker. Og da må jeg skrive en sang, da må jeg sitte med det etterpå, så må jeg skrive en sang om hvor vakre mennesker og hvor skjøre vi for eksempel. For å balansere litt mine egne tanker. Og det egentlig det jeg gjør hele tiden. Hvis jeg leser om noe veldig fælt i avisen, så må jeg kanskje skrive om det. Enten konkret om det, eller noe som motstrider, som kan fage litt over. Men så prøver jeg å ikke legge skjul på ting heller. Jeg vil også fremheve det, men på en vakker måte, om det går an. Men det egentlig det. Hva som helst jeg møter på veien min, må jeg også møte tilbake eller forme om til en sang, så blir det husket for alltid. Jeg hadde allerede vært artist litt, spilt på festivaler og gjort intervjuer og vært og fått smake på det å være en artist da. Og så visste jeg ikke helt om jeg likte det. Husker jeg, og var fortsatt litt i tvil om jeg skulle gi meg eller fortsette. For det veldig rar. Jeg tenkte på en måte at det en jobb, eller en hobby som passer meg perfekt. Men samtidig, konsekvensen av denne jobben passer ikke meg i det hele tatt. Fordi at det et veldig rart liv. Men så merket jeg at jeg klarte å venne meg til ting. På en sånn rar måte. Å venne seg til ros, for eksempel. Tenk hvor rart. Det rart. Og det betyr ikke at det betyr mindre. Det bare det at mennesker jo veldig rare når vi får ros. Vi synes det kjemperart. Vi liker det egentlig ikke. Vi liker det litt. Men, og det en sånn ting som tok meg lang tid å bli vant til. Men nå, det jo bare fint. Og jeg veldig heldig som får møte. Jeg sa en gang i et intervju at det rare med denne jobben at jeg møter mennesker på en måte som får meg til å mislike mennesker. Men da var jeg nok litt i en sånn, det egentlig ikke helt sant. Jeg møter også mest mennesker på en måte som får meg til å elske mennesker. Og det veldig fint. Jeg merker hvor like vi egentlig mest. Og når det ganske vakkert når jeg ser på når noen har kjøpt billett til min konsert. Og når jeg ser på publikummet, så ser jeg 2 15 år gamle jenter som har pyntet seg og der i lag. Og så ser jeg en gammel mann som kommet alene. Så ser jeg et par. Så ser jeg en familie. Og det så mange forskjellige folk. Det på en måte det bare folk. Og det merker jeg. Også når jeg sier, så ler de av de samme tingene, og de gråter. Selvfølgelig forskjellige nerver, men jeg ser at det så vakkert å være en del av grunnen til at folk samles på et sted. Og så det veldig fint å tenke på at det disse folkene som gjør det mulig for meg å gjøre det jeg gjør. Og det veldig vakkert, altså. Da merker jeg hvor like vi uansett hvor gamle vi eller hva vi vet, eller hva vi ikke vet. Så treffer på en måte de samme linjene, alle de forskjellige folkene. Og det veldig, veldig vakker ting. Hvis man slår seg til ro med et svar,
da hindrer det oss å oppdage nye ting også, på en måte. Da er vi litt fast om vi bare nøyer oss med at det vi leser, det er svaret på det mulige spørsmålet vi lurer på. Så jeg håper vi aldri slutter å drømme. Vi drømmer bare når vi sover. Vi må drømme når vi er våkne. Jeg lurer på om vinden på en måte som går forbi meg her, om den treffer min mor, den helt samme luften, etterpå. Om man kan sende et eller annet med vinden hjem. Det lurer jeg ofte på hvis jeg er langt vekke hjemmefra og har vært lenge vekke. Så er det veldig fint å tenke på. Det er masse ting å lure på. Sånn, hvorfor er vi så rare? Altså, hvorfor er mennesker så rare? Hvorfor vil vi aldri se på hverandre? Nei, det er masse ting å lure på. Hvorfor rødmer man? Hvorfor stammer man? Jeg stammer litt av og til. Eller gjorde det en del da jeg var litt yngre. Men det lurte jeg mye på da. Det er ingen som visste. Det er en sånn rar ting. Men om det finnes, når ikke man har fasit på det, så finnes det masse annet også. Altså, jeg bruker det instrumentet jeg har. Hjemme så har jeg piano, og da har jeg stillhet. Så da kan jeg skrive musikk med masse rom, og masse ventetid, og omtanke. Det er ganske sånn, det er en helt annen ro i sangen og plass, som jeg synes er kjempedeilig. Hvis jeg er i leiligheten min, da har jeg bare en harpe. Så da må jeg, og jeg er ikke like flink på harpen som jeg er på piano, som jeg har spilt i over 10 år. Og det er på en måte, og da spiller jeg på en annen måte igjen. Og jeg prøver å se vekk fra hvilke noter som er hvilke noter, og bare høre. Jeg kan jo ikke noter egentlig. Og bare høre etter hva som... Jeg vet ikke, det blir en helt annen humør på sangen. Og når jeg er på tur, så jeg har jo bare boken min. Så da må jeg, eller minner om melodier, som jeg prøver å legge til ordene. Og da er det bare ordene som kommer ut. Men ofte bare i hodet. Og så må jeg teste de ut når jeg kommer hjem. For at ordene er veldig annerledes inn i hodet enn ut av hodet. Som man merker kanskje hvis man har tenkt på noe lenge og endelig skal si det. Og så hørtes det kjemperart ut. Det er skikkelig rart. Men jeg må ofte teste ut masse sanger når jeg kommer hjem fra turné. For jeg skriver egentlig litt hele tiden. Og min beste oppskrift for å bli ferdig med noe, som jeg tror er den største kunsten i kunst, er å bli ferdig med kunsten. Og det er egentlig mest å gi meg når jeg føler jeg må tvinge noe fram. Jeg er ikke sånn som står på hvis det ikke kommer noe. Må du gjøre noe annet. Lage deg litt mat. Stupe litt kråke. Se litt ut vinduet. Gjøre litt andre ting. Og så begynne igjen når du har lyst. Og nå har jeg hatt litt sånn hviletid. Og det er veldig deilig. Og plutselig en dag så opplever du et eller annet, eller hører et eller annet, og så kommer alt på en gang. Og det er veldig rart, fordi jeg skrev en sang i går, og da begynte teksten, eller ordene kom veldig fort, og sangen ble veldig fort ferdig. Men så visste jeg ikke helt hva sangen handlet om, før jeg hørte litt på den etterpå, på opptak. Jeg har sånn opptak på mobilen min. Fancy stuff. Og så hørte jeg på opptaket, og så skjønte jeg etter hvert hva sangen handlet om. Og det er også veldig fint av og til. Av og til skjer det at og ordene jeg bruker er litt mer sånn instinktive. Jeg vet aldri helt, av og til vet jeg ikke helt hva det betyr. Ordet, det er veldig rart, men så bruker jeg det i sangen, og så passer det. Når jeg finner ut etterpå hva det, så passer det inn. Det er veldig sånn instinktivt, tror jeg. Men det er veldig deilig når man kan få samme opplevelsen som andre folk vil få når man hører en sang for første gang. Jeg forstår det litt etterpå. Jeg vet egentlig ikke hva oppskriften er. Når jeg har fri, så er jeg i studio. Fordi det er deilig å kunne
legge litt... Eller det en sånn deilig ro å kunne lagre ting med en gang. Hvis ilden på en måte... Det er som å lage en ild, og så har du bare en kvist, på en måte. Så trenger du et bål. Og så har du bare en kvist. Så må du holde den kvisten på en måte varm helt til du kommer til et bål. Sånn føles det litt i å ha en sang her som du må spille inn for å se hva det for å høre. Fordi at, ja. Så det er veldig deilig å være i studio og se en sang ta form imens du kan... Og alle ideene du har, hvis jeg hører for meg hvordan sangen skal høres ut, hvilke instrumenter han skal ha, hvilken harmonier vokalen skal ha, og hvordan ting skal bli sunget, om det skal være lavt eller bli skreket ut. Og det er veldig deilig å kunne ta alle ideene samtidig. Jeg er veldig sånn, jeg har ikke tid til noen ting i studio. Alt er veldig sånn, ok, nå må vi spille dette, nå må vi... Det er ganske kaotisk. Men det er kjempedeilig. For da får jeg lage bål når jeg har nok til å holde bålet brennende. Og det er veldig deilig. Så jeg prøver å være i et studio så ofte som mulig. For da får man liksom et barn blir til når det er nytt, når kjærligheten er sterkest, på en måte. Og da føler jeg, da blir jeg veldig forelsket i det barnet etterpå. Ja, men verden blir finere når man har noe man elsker. Og alt blir viktigere også. Fordi at du ser alt litt tydeligere. Det er jo meningen med livet, ikke det? Du må leve med noe som er spontant. For alltid. For at det blir lagret. Og så blir det elsket av andre folk. Og så er det en spontanitet i hver eneste sang og hver eneste lyd. For det var der og da. Og det er av og til vanskelig å leve med, synes jeg. Og så er det veldig rart å på en måte å få tid til å... Akkurat som, har du noen gang sett deg selv i speilet? Uten å smile. Og så, hvis du ser veldig lenge, så plutselig blir det ikke et fjes lenger. Har du gjort det før? Det er veldig rart, fordi du kan se på deg selv, og plutselig så kjenner du ikke deg selv igjen. Du ser ikke personlighetstrekkene. Det er sånn rar ting, du blir vasket vekk. Og så skjønner du ikke helt hva du ser på. Og sånn blir det litt for meg hvis jeg må leve med en sang for lenge. Og da er det vanskelig å vite om jeg elsker det eller hater det. Men det er fint at det er enten den ene eller andre. Og så forandrer det jo seg når jeg forandrer meg. Men jeg setter meg veldig til ro med at alt må ikke være perfekt. Og alt må ikke stemme med meg selv hele tiden. Og jeg trenger ikke ha funnet ut av alt. Jeg begynte jo når jeg var 16. Det gir mening at det forandrer meg. Med sånne små ting. Og jeg har blitt veldig komfortabel med å hate og elske alt jeg gjør, og har gjort, og kommer til å gjøre. Fordi man må ikke være så streng med... Jeg er veldig streng med meg selv. Jeg vet jo hvor lei jeg blir når jeg ser andre være streng med seg selv. Jeg vil ikke gjøre det mot familien. Være streng med meg selv. Og da blir de lei seg. For de vil jeg skal være snill med meg selv. Så jeg har egentlig bare bestemt meg for å akseptere at ting går i epoker. Og det er det som er så fint med å være artist, at det kan jo faktisk... Det kan være en bok, en karakter, et spill, et eventyr. Og nå skal jeg snart begynne på et nytt eventyr. Og det blir alt mye klarere. Og da blir jeg... Da er det mye enklere å leve... Nei, jeg vet ikke. Det er rart, for at det jeg deler av meg selv med verden er på en måte meg. Og det er så ærlig, og det er på en måte alt jeg var da. Alt jeg klarte å være. Og det er vanskelig av og til å se tilbake på. Og så dømmer man seg selv. For å ikke vite mer om seg selv. Like mye som jeg vet nå. Men det må jeg bare godta. At jeg hele tiden kommer til å finne mer ut av hva jeg vil si. Mest av alt, egentlig. Og hvordan jeg skal pakke musikken inn.
Jeg vil bare få frem nerven, egentlig. Det er neste oppdrag. Jeg vil fremover, sakte, på skrått oppover. Litt motgang, sånn at du føler at du oppnår noe hele tiden. Jeg vil ikke nå noen topp, for det er ikke noen topp. En topp er bare et vendepunkt, egentlig, for da går du nedover etterpå. Så jeg vil egentlig litt oppover hele tiden, sakte oppover. For det er noe deilig, er ikke det? Å jobbe seg mot noe. Jeg vet ikke hva jeg jobber mot, egentlig, men jeg vil i hvert fall fortsette å jobbe meg mot et eller annet, og streve etter et eller annet. For da finner man veldig mening i tilværelsen sin, tror jeg, når man skal et sted. For man skal jo ikke lande, på en måte. Man skal fortsette å søke og gå og lete. Og det synes jeg er fantastisk gøy. I alt mulig, egentlig. Ikke bare musikk. Alt. Og det gir veldig mening, synes jeg. Det er jo derfor vi alle kan forstå musikken, fordi at det er så utrolig menneskelig. Det er noe vi finner dypt i oss, og jeg tror ikke at det er jeg som er musikken, som kommer ut av meg. Jeg føler musikken er et eller annet som bare er her, akkurat som varme, men det bare tar plass i folk, akkurat som varme gjør. Og at musikk bare er noe som må gjennom, eller oversettes. At det er en slags varme som må oversettes i mennesker, ut til alle mennesker. For det er noe som hører til alle sammen, og man kan ikke eie det. Man kan ikke sette det i noe bur, for det er en av de villeste fenomenene som finnes, musikk. Og jeg tror det er det nærmeste jeg noen gang kommer til å komme det guddommelige. For at det tar meg et sted, og det hjelper meg å takle alt, egentlig. Og det hjelper meg å forstå og vokse. Og det er ikke det som på en måte... Nei, jeg vet ikke. Jeg føler det er et eller annet veldig magisk med det. Og tanken på at musikk har eksistert så mye lenger enn oss også. At vi alltid har brukt musikk. Før i tiden så sang vi kanskje når noen døde. Så sang vi han for å synge personen over til neste. Eller så sang vi noen inn i livet. Og vi sang når noen giftet seg. Og sånne fine, altså måten vi har brukt musikk for å håndtere følelser og hendelser. Det er jo helt nydelig. Jeg er veldig glad for å være en del av det.